du hører på det kjempefine radioprogrammet Hver Good Shit Radio. Hver fredag så har vi gjester som får telefon i studio. I dag så har vi altså med oss en sirkus-CD. Yes. Kalle, du har bursdag. Hva skal vi gjøre med den? Vi skal bare ødelegge alt. Og så tar vi med på toalettet etterpå, og så pisser vi på. Ja, det gjør vi. Er det noen som er nøden? Er det noen som må gjøre noe? Det er flere bommelom? Som må pisse her. Er det noen som har bommelommer? Alright. Larvik er i huset. Ok, nå starter vi. Ok, du kan starte å knekke skjelve plastcoveret. Ta, hold det inn til mikken her nå. Kom igjen. Yes! Så er det der klokk. Hva er det der klokk? Hva har dere mot plastcoveret? Ja, ja. Det er helt jævlig. Alla på min. Nå er det gjester. Han skal rive. Det er bukletten. Perfekt. Nå kommer plata. Nå må jeg holde meg for Eva her. Ja. Jeg var ikke ferdig nå. Jeg vet ikke, jeg håper jeg får fin knekk her. Det er så, til og med seden er dritt. Nei, det er sykt. Det er drittkvalitet. Nei, det er så mye lager ikke ny den gang, jo. Bruk tenna. Vi tar gafferen. Det bare bøyer seg. Nei, vi må, nei, det der er ikke godt nok også. Det som skjer nå er at Kalle har funnet en gaffel som han bruker til å hamre og ripe CD-en med. Men den må tilintetgjøres. Den her, det er ingen som må gjøre den dritten her. Jeg tror de gutta har forutsett det greiene her, ja. Så de har laget CD-en. Der, ja! Se nå, hør! Kjempebra! Rett i kjøpla min! Fuck you! Perfekt. Yes. Fuck you. Det var dagens gode gjerning. Det var bursdagssinnet til Kalle som fikk fikk ut alt. Nå er jeg Zen mode. Fett ass. Da skal vi gå tilbake til å spille noen av de hyggelige svenskene vi har på besøk.